Denne episoden lagd I samarbeid med Surf og Kristiansand kommune. Velkommen til Glassbø Live. Et initiativ startet av Glassbø Studio og Surf. Vårt oppdrag å vise fram den store variasjonen vi har I norsk musikk. I kveld har vi besøk av Susie and the Spuds. Vi snakker om lover, folk and roll og den slankende effekten du kan få hvis du fjerner brillene dine. I tillegg skal de spille to låter for oss. Mine damer og herrer, mitt navn Kristoffer Paulshus, og dette Susie and the Spuds. Tusen takk for at dere ville komme, Susie and the Spuds. Takk for at vi fikk komme. Kan alle ta oss og introdusere seg selv? Jeg heter Bjørn Flå, og synger og spiller litt gitar. Jeg Silje Fossli, og jeg synger også og spiller litt ukulele, litt trekspill og litt vaskebrett. Ja, Terje Løvsen. Spiller kontrabass og en tromme som dasker litt på, og ja, korer litt av det. Jeg heter Marin Stalmo-Bakke. Jeg spiller hovedsakelig fiolin, eller fele, og synger litt. Jeg heter Jørgen Flå, fetter til han med skjegget. Jeg spiller litt gitar og litt banjo, og litt mandolin, og synger. Og kazoo. Og kazoo. Og trompet. Og trompet. Jeg tror vel dere må være som har den mest ekstensive lista med instrumenter som vi har hatt her noen gang. Skriver alle med på skriveprosessen, eller hvem det som som skriver musikken? Nei, vi jobber litt ulikt. Det kommer an på sangen. Noen låter kommer en med som et utgangspunkt, liksom, og så går det gjennom den kverna som vi og så kommer de ut I andre enden som noe som ligner. Og andre ganger så har vi på en måte jobbet mer med noen enda mer råutkast som satt sammen hele gjengen. På en måte vi prøver å få foredlet det sammen. Men det varierer litt. Men det jo hovedsakelig da Jørgen og Terje som kommer med noe et eller annet med en gåstein. Ja. Dere har beskrevet musikken deres som gammel amerikansk fjellmusikk. Kan dere forklare den? Hvordan hva betyr det? Jeg husker ikke. Nei, ikke Men det var vel I et sånn kampaktig forsøk på å finne at vi skjønte at vi ikke var et bluegrass band. Ja. så var det jo relatert til litt opp I fjellene enn USA der, noe av det vi holdt på med I hvert fall. Så der av fjellene og fjellmusikken, men så vi jo ikke helt der heller da, så vi har jo landet på at vi et folk and roll band. Hvordan beskriver man folk and roll? Ja, ikke amerikansk fjellmusikk. Ikke bluegrass. Nei, det jo altså det jo amerikansk folkemusikk, men kanskje dash rock and roll attitude av og til, og isbed litt skandinavisk folkemusikk vi jo ja, så toucher vi innom pop og sånne ting innimellom altså, men vi jo, altså instrumenteringen vår jo vi kunne jo spilt bluegrass med den instrumenteringen vi har kunne vi spilt ren bluegrass hvis vi hadde kunnet det hvis vi kunne spille på instrumentet ja, hvis vi kunne spille på instrumentet vår så kunne vi gjort det dere startet jo den første platen deres Shindig Shindig, ja som betyr festlig lag vet du om jeg har forstått eller fest det var første platen ut hva representerer den nå for dere? Sånn, når dere ser tilbake på Shindig hva tenker dere på da? Det for deres fest det stort sett det du tenker på men... ja, ja nei, men den jo ganske representativ for oss fremdeles låten og alt sånt, men vi har vel utviklet oss litt på veien her det blir jo 4 år mellom Shindig til neste platen, stemmer ikke? jo, kan man stemme hva skjedde I mellomtiden? Det var noen babyer og noe hvor var dere hen? Hvor ble det av dere? Ja. Nei, vi hadde jo vært barnefødsel og litt sånn som vi måtte deale med og litt sånn på fellesen der ja. Ja. Bandets ansvar her må alle trøkke til altså. Ja, ja. så er vi jo et band som ikke vi ikke fulltidsband da vi jo, vi holder på med andre ting og jobber fulle jobber på si men på andre plater som nå kom nå I januar så bestemte vi oss for å jobbe litt annerledes enn det vi gjorde på den første
På den første så var det sånn, da hadde vi en nok så lang preproduksjonsfase hvor vi jobbet med låtene før vi dro i studio. Så dro vi i studio intensivt, 10 dager, smakk, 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 og gjorde det. På andre plata så reiste vi opp i et studio på en låve oppe på grensa mellom Birkeland og Grimstad, hos Anne Kjelsrud Mathisen, og på en måte gjorde det litt mer der oppe da, og brukte tid, tok en helg der, og så gikk det litt tid, og så vi brukte mer tid rett og slett på andre plata, sånn i studiofasen. For der, når vi snakker om Shindig og sånn, det jeg satt jo og hørte på all musikken før dere kom til, og jeg må si det at det Shindig tok meg litt på senga, for det startet veldig livlig, og så kommer C'est la vie, som treffer deg liksom som emosjonell godstog, som bare smeller rett i brystkassa. Og vi snakket jo litt om det, at det er følsomme tekster med livlig musikk. Hva kommer det av? Vi er følsomme typer da. Særlig. Nei, altså, hva kommer det av? Det er et veldig godt spørsmål. Altså, mange av de mest depressive, mørkeste tekstene kommer fra meg. på et vis da. Og de følte jeg på et tidspunkt at bare måtte ut. Det er jo, altså, ja. Det er jo, livet er jo både fest og moro og mørke, liksom. Så det, jeg føler vår musikk favner nok så bredt der da, fra liksom det gøyale til det mørke, til kos og hygge. Har dere den beste historien dere har fra turné eller innspillingsprosess eller noe sånt? Har dere en god historie da også? Jeg husker vi spilte i Vikedal, på Vikedal Rusfestival, første gang vi var der. Så var det da vi hyret inn som sånn mellomband, som var i pausen på den store scenen, så var det en mindre scene i et nok så svært telt, hvor vi spilte sånn, på en måte 3 ganger, tror jeg, i løpet av en kveld. Og på den siste kvelden, var det lørdag, den siste konserten, så var det plutselig gnufullt i det teltet. Og det var veldig høy promille, tror jeg, i snitt. Men da var det i hvert fall masse dansing og hopping og hoisting. Og så var det noen unge damer som sto foran scenen. Og så gikk Bjørnar hen, og så tok han noe ene i hånda. Og da begynte hun å grine. Han tok på meg! Han tok på meg! Det husker jeg godt. Ja, det husker du godt. Da var du sur da. Ja, det var litt sur. Har dere noen favorittartister fra tida, gjerne enten lokale eller nasjonale? Hva er det dere hører mest på for tida? Hva er som favorittartisten nå for tiden? Eller band? Jeg beklager meg. Ja, det første som dukker opp hos meg er Hakkebakkeskogen. Men jeg er liksom litt der. Men, ikke favoritt, kanskje. Jo, den er for så vidt den med Kansen Jammer. Ja, det er Kansen Jammer. Varsel. Ja, det er veldig mange flotte arrangementer. Jeg hører mye på den danske strygekvartett. Sitt album Woodworks, som er nordisk folkemusikk arrangert for strykkvartett. Sånn som IMK, som nettopp har sluppet den siste skiva, eller første skiva, synes jeg er bra, og Auckland Rain synes jeg er kjempebra. Da har vi en siste sekvens som jeg har lyst til å gå gjennom, som jeg skal stille dere en rekke spørsmål som vi stiller hver gruppe som er her. For å rett og slett få litt sånn de store spørsmålene. Svar på de store spørsmålene, og det er for eksempel først er, beskriv musikken helst med 3 ord. Variert. Leken. Stort sett lystig. Det var jo mange ord. Det var fordi du ikke vet hva det sier om. Vi har redd avslørt. Det er jo gjerne som jeg vet. Nei, hvor var vi da? Vi var på... Leken. Variert. Variert. Dyster. Det må bli 4. Det må bli både dyster og... Godvorn. Godvorn, ja. Ja, det er et ord. Godvorn, ja. Ja, det er i hvert fall det. Leken. Variert og godvorn. Ja. Hvilken farge er musikken deres? Turkis. Ja. Men litt lilla også. Jeg synes egentlig oransje. Er ikke turkis nesten farge lilla? Det er godt det, vi er så enige, altså. Det er nesten det samme som lilla. Ja. Det svarer, sier du. Ja.
synes jeg. Jeg synes heller lilla enn turkis i alle fall. Ja, men da er det to stemmer på lilla. Ja, tre. Tre. Er du lilla du også? Ja. Da går vi for lilla. Vi har talt lilla. Julemusikk. Når hører dere mest på musikk? Når er det musikken... Når er det på en måte setter ned og virkelig hører på musikk? På vinden eller på jobb? Når jeg sitter og jobber på maskinen, så er det på musikk. For min del er det jo sånn at jeg har platespiller. Så det går jo i vinyl, og det er jo noe med det at når du først har satt i gang den platen, så må du nesten sette den ned og høre etter. For det plutselig så må du jo snu den. Så det er vel de stundene der jeg hører mest etter. For det er fysisk. Da er du låst. Ja. På bussen, for min del. På vetskolen. I bil og hjemme hos folk. Når man er på besøk hos forskjellige folk, og de setter på noe som de vil at du skal høre på. Mm. Når fikk det, kan dere huske deres første sånn fysiske eller emosjonelle reaksjon på musikk? Første gang dere virkelig reagerte på musikk? Jeg har flere sånne, men altså akkurat første gang. Eller største gang? Ja, jeg får en av de der virkelig som satt seg nær på ryggraden, var første gang jeg hørte Black Dog med Led Zeppelin. Da åpnet det en ny verden seg for meg. Mm. Mamma og pappa tok meg med på konserten med Kristiansand Symfoniorkester. Der. Fra jeg var to, tror jeg. Så da sto jeg på fanget til pappa og dirigerte med en sånn kromkakepinne. Så det var da interessen for fiolin startet. Jeg vet ikke om jeg har noe sånn det første gang musikken slo meg, liksom, men jeg har et veldig klart minne om min første konsert, som var i Mannheim i Tyskland i 1991. Jeg var vel 13 år. Jeg var 13 år, og var på AC/DC sammen med min far. Vi hadde akkurat flyttet til Tyskland, og vi digget AC/DC, så var vi ikke sånn, skulle ta meg med på den konserten. Og vi var tidlig ute og stod omtrent helt foran, jeg var en liten spjeling. Og vi stod foran der, og han holdt på å komme i slåsskamp med en amerikansk sånn marinegast i det hele tatt. Og bare, jeg husker bare den følelsen da jeg satt på skulderen til pappa og banget Thunderstruck og hele pakka. Så det er veldig klart minne for meg. Og så husker jeg veldig godt at min far lå i to dager etterpå og klagde over at det suste i øynene. Men jeg begynte å synge i Indremisjonens barnekor i Lillesand. Og det, ja, det vet ikke om det en guilty eller om det var pleasure eller det jo hvis du lyst til å gi en shoutout til Indremisjon Barnekor i Lillesand, så har vi så den er til dere Indremisjon Barnekor i Lillesand. Det er... jeg synes det var stas altså, å synge i kor, du har nesten beveget noen tid nei, så dette er cirka det samme. Går du fortsatt på konsert med dem også? Du, jeg må sjekke om de fremdeles finnes. Ja, reunion kanskje. Kanskje jeg kan liksom gjøre en sånn gjeste... Kanskje du kan være med å dirigere med den der... Kompa på? Ja, absolutt. Jeg kan stå ut og bange. Skulle ikke pappa. Det er de vi skal slå sammen. Vi gleder oss. Hva slags ord er blitt brukt for å beskrive musikken deres av andre? Det er veldig mange som beskriver det som fest, altså... Festlig greier. Ja. Og litt sånn ærlig, og litt sånn av... Eller, ja, litt avslapp. At de ikke avslapper, men at man kan slappe av og kose seg på konsert og når de lytter til oss. Så er det mange som kommer med en forventning om at, altså folk som ikke har hørt oss før, ikke hørt på platene våre, som kommer med en forventning om at, som Børn var inne på her tidligere, at det er liksom kan være cowboymusikk eller country, og så er det jo ikke det, men som blir overrasket over det de får høre da, i en positiv forstand utifra det de på en måte forventer. Men akkurat hvordan andre beskriver oss sjangermessig, det har ikke jeg noe klart. Men mange beskriver jo at det er gøy, ja. Fordi at de ser at vi har det gøy. Ja. Altså vi, om det er en eller tusen i publikum, så har jo vi det som regel like gøy på scenen vi, og tøyser og tuller og hverandre. Og det er det jo mange som på en måte blir dratt med av den greia da, og synes det er ganske bra. Og det er jo litt av hemmeligheten vår, er at vi spiller jo ikke for at andre skal ha det gøy. Vi spiller jo, vi gjør jo dette her for at vi vil ha det gøy. Ja. Og det er jo derfor vi holder på med musikken. Det er for oss selv, det er egen terapi. Mm. Tror jeg kanskje er den beste avslutningssitatet vi kunne hatt. Nå skal du spille for oss. Jeg gleder meg veldig til å høre.
This touch I know, I'm too damn slow and I cannot move. And I'm next in row, this dark inside got its grip on me and I know it's not fair. But I'm gonna flee from myself, from my fears, from my life. Discard my vein and I'll hide my shame and then swallow the pain while I quit this game. Your tiny hands got its grip on me and I know it's not fair, but I'm gonna flee from myself, from my love, from my life. But I remember when I used to dance with the banjos, praying till the morning light behind the grocery store. I'd always end up in a fight. Now I drink alone, the shame unknown, your rain of tears. I was overthrown, but now I'm breaking free while I shout out loud, cause there's no more air. And I'm gonna flee from myself, from my fears, from this life. But I remember when I used to dance with them banjos, praying till the morning light behind the grocery store. I'd always end up in a fight. So I'll take my banjo and I'll hit the road. I'll be going out west with a heavy load. I'll give my love to all, so I'll be so long. And I know it's not fair, but I'm gonna flee from myself, from my fears,